I denne filmen forklarer jeg hvordan en bøyer adjektiv på nynorsk. Aller først skal du få en kort oppsummering av adjektivreglene. Adjektiv det er ord som beskriver egenskapene til substantiv. Det er det som er oppgaven til denne ordklassen her. Vi bøyer adjektiv etter tall og kjønn, det vi kaller for samsvarsbøying, og så gradbøyer vi adjektiv. På nynorsk så er det vanlig at en del adjektiv slutter på leg. Nå skal vi gå gjennom reglene litt mer grunnig, og jeg skal begynne på bunnen. Noe du kanskje har lagt merke til er at adjektiv som slutter på lig på bokmål, ofte slutter på leg på nynorsk, og det gjelder i veldig mange tilfeller. Hjertelig på bokmål, det blir for eksempel hjarteleg på nynorsk, spiselig blir spiseleg, herlig blir herleg, og fredelig blir fredeleg, osv. Dette gjelder likevel ikke alle adjektiver på nynorsk, så noen må du merke deg at har lig-ending likevel. Er du i tvil om ordet, så kan du sjekke ordboka. Da vil jeg anbefale å bruke Clarify her, for den er god til omsetning av enkeltord når man trenger det. Som sagt så beskriver adjektiv egenskapene til substantiv, og de blir bøyde etter tall og kjønn til substantivet de skal beskrive. Dette er det vi kaller for samsvarsbøying, at de blir bøyd i samsvar med hverandre. Nå skal vi gå gjennom hvordan vi gjør det på nynorsk, og så skal vi gå gjennom reglene etterpå. Og vi skal prøve med adjektivet stor. I hankjønn sier vi en stor mann, og i hokjønn sier vi en stor kvinne. Her er det altså likt. Når vi går over til innkjønn, legger vi til en T. Da sier vi et stort hus. Her er jo hus et innkjønnsord, og derfor må adjektivet bøyes i samsvar med det. I flertall så legger vi til en E her i dette tilfellet her, og da blir det flere store menn, flere store kvinner eller flere store hus. I flertall så er faktisk bøyinga lik uansett grammatisk kjønn. Og dette her kan vi oppsummere sånn som dette. Adjektiv har ofte lik bøying i hankjønn og hokjønn, men ikke alltid. En del adjektiv får T i innkjønn, men ikke alle. Og flertallsbøyinga er lik uansett grammatisk kjønn. Det gjelder stort sett. Når vi nå går videre skal vi se på noen andre typer adjektiv som har litt andre regler. Vi skal begynne med adjektiv som slutter på en, for her skjer det noe i innkjønnsformen. Adjektiv som slutter på en, for eksempel adjektivet åpen, blir bøyd sånn som dette. En åpen port, eller ei åpen dør, i hankjønn og hokjønn henholdsvis. I innkjønn så skjer det noe litt spesielt. Her fjerner vi enden, og det blir eit åpe vindauge. På bokmål så ville det vært riktig å skrive et åpent vindu, og det kan du også gjøre en variant av her etter 2012-rettskrivinga og skrive et åpent vindauge, men det er ikke så veldig vanlig å gjøre, siden det kom inn ganske sent. Så ville jeg bare vært sikker på at læreren din vet om det hvis du skal bruke det på eksamen for eksempel. I flertall så legger vi til NE her og får åpne porter, dører eller vindauge, uavhengig av det grammatiske kjønn. Noen adjektiv, for eksempel adjektivet liten, det bøyer vi ulikt i hankjønn og hokjønn. Og da blir det sånn som dette. Vi sier en liten gutt, men vi sier en lita jente. Så her får hankjønnsbøyinga en-ending, mens hokjønnsbøyinga får a-ending. I innkjønn sier vi et lite barn, men i flertall så bytter vi om til flere små, eller eventuelt små gutter, jenter eller barn. Så her må vi bytte ut ordet. En av reglene for nynorsk adjektiv er at på nynorsk ender adjektiv på are i komparativ og ast i superlativ. I bunnsuperlativ sier han den eneste, eller den aste. Vi skal gå gjennom hva dette her betyr nå. Når vi gradbøyer adjektiv, så tar vi utgangspunkt i ordet sånn som det er nøytralt, for eksempel med ordet rød, som betyr rød. Videre så bøyer vi det i komparativ, og komparativ det betyr sammenlignende.
Og da blir adjektivet rødere. Du kan tenke deg at vi bruker ordet til å sammenligne. Det huset er rødere enn denne boka, for eksempel. Videre så bøyer vi i superlativ, og der kan du bruke mest som hjelpeord, fordi superlativ er den mest supre versjonen av adjektivet. I superlativ så blir adjektivet rød, rødest. Bunnsuperlativ, det betyr bare at vi binder superlativet til et spesifikt substantiv, og da må vi bruke hjelpeordet den. Den rødeste, for eksempel. Så det er rett og slett så enkelt som det. Vi skal prøve med et adjektiv til. Da tar vi adjektivet stygg. Det blir styggere, styggast og den styggeste. Lange adjektiv, de kan vi ikke bøye på denne måten her, fordi det blir kronglete og rart å si. Hvis vi tar adjektivet forelska, for eksempel, så kan vi ikke si den forelskaste gutten. Det blir barnespråk og grammatisk feil. Og derfor så bruker vi hjelpeordet mer i komparativ og mest i superlativ. Da blir bøyinga sånn som dette. Forelska, mer forelska, mest forelska og den mest forelska. Så enkelt er det altså. Så, det var mye informasjon om adjektiv på nynorsk. Jeg håper du lærte noe av dette her. Hvis du vil lære mer nynorsk grammatikk, så kan du sjekke ut spillelista Nynorsk grammatikk kort fortalt. Lykke til med nynorsken!